Hallo! Der var du. Ok, da har du lært det samiske alfabetet, hvordan det ser ut, og hvordan de bokstavene høres ut. Du la kanskje merke til at vi har en raring som er æ. Det er den a-en med strek over. Og så har vi en v, som er den der d-en med strek inni. Vi har også en eng, som er den her n med sånn bue under. Vi har en æsj. Ja, æsj. Det er den s-en med en så liten v oppå. Og kanskje den rareste er f. Det er den der t-en med den lille streken under den store streken. Og så har vi jo eds, men det ser jo ut som en z. Og så har vi den siste, som heter edge. Ok, da kan du det. Da går vi videre på første setning, som du er nødt til å kunne. Og det er den her. Mo nama le. Mo nama le. Ser du det står her? Det betyr mitt navn er. Så jeg kan for eksempel si Mo nama le Ailo. Det betyr jeg heter Ailo. Det tror jeg du klarer.